President, nå må Arbeiderpartiet bestemme seg. Altså, nå har statsråden akkurat stått her oppe og sagt at begrunnet da regjeringens forslag til kutt i Nav med at det er bedre tider i arbeidsmarkedet. Så det kan ikke være både sånn at Arbeiderpartiets kutt er greit, mens Høyres da kutt, som har gode begrunnelser for seg, er helt uakseptabelt. Det er jo typisk da den forvirringen som ofte råder i Arbeiderpartiet i sånne saker. Men det var ikke det jeg skulle si. Jeg skulle si noe annet, og det er at hvis det var sånn at man kunne vedta seg bort, eller snakke seg bort, eller love seg bort fra fattigdomsproblemene i Norge, så hadde man gjort det for lenge siden. Allikevel så er det sånn at fattigdommen vokser. Det har delvis da selvfølgelig med måten man måler fattigdom på. Altså vi har et relativt fattigdomsbegrep som betyr at hvis alle får det bedre, men de fattige da får det litt mindre bedre, så får vi flere fattige. Men det er også med en helt reell problemstilling, nemlig at i et godt land som Norge så ser man konturene av en nyfattigdom, som ikke bare dreier seg om inntektsulikhet. Det dreier seg om en lang rekke kompliserte sosiale problemer, og jeg er tilbøyelig til å mene at inntektsfattigdom i stor grad er et symptom på problemene. Det kan være sosial marginalisering, psykiske lidelser, rusproblemer, manglende integrering, manglende språkopplæring, veldig mange andre forskjellige ting også. Det betyr at det aller første man må godta, det er at fattigdomsdebatten i Norge er komplisert. Og det å forsøke å redusere den til noe mindre komplisert, det hjelper ikke fattigdomspolitikken. For Høyre så er det to sentrale innfallsvinkler. Det ene er hvordan vi kan hjelpe folk til å komme seg ut av fattigdommen. Det handler om politikken overfor foreldre eller voksne mennesker som lever i fattigdom. Det handler om alt fra psykiatrien til rusbehandlingen, til Nav, og til hvordan man kan løfte folk på en enklere måte over fra stønader og over i arbeidslivet. Men så er det den andre delen av politikken som handler om hvordan man skal sørge for at de særlige barna som lever i familier hvor de har dårlig råd, i minst mulig grad blir rammet av det. Og da har jeg lyst til å henlede oppmerksomheten til noen forslag som Høyre har i sitt alternative budsjett, som burde kunne bli omforent politikk for hele norske storting. Nemlig enkle forslag, rimelige forslag for å sikre at alle barn i Norge har muligheten til å delta på fritidsaktiviteter, gjennom å ha enkle, ubyråkratiske ordninger som gjør at det kan foreldrene få støtte til. Sørge for at alle kommuner i Norge har utlånsordninger på utstyr, sånn at det ikke blir størrelsen på lommeboka som avgjør om du får lov til å skøyte i Spikersuppa, eller skøyte i Porsgrunn, eller skøyte andre steder i landet. Og til slutt også sørge for at man får kulturkortordninger over hele landet og i alle landets kommuner, som også er en veldig enkel, veldig ubyråkratisk måte å sørge for at de barna som lever i fattige familier får de samme mulighetene til deltakelse som alle andre.